Nå har jo Sondre sagt hvem jeg er. 50-60 foreninger som drenerer til fjorden. I nedbørfeltet så må du nok legge på 100-150 foreninger til. Så det er mange, mange foreninger og mange medlemmer som er engasjert i den naturen de lever i og ved. Det handler om å motivere de også til å se verdien av det viktige arbeidet som står for oss, foran oss i dessverre lang tid fremover. Det tror jeg vi må bare se. Det var en som sa til meg i pausen her at det er nesten litt vondt å høre på klappinga etter en del av foredraget, for det er ganske mye triste budskap. Så det burde egentlig vært litt gråt og jammer etter et par av dem. Veldig bra presentert til alle, men det er mye triste historier. Det var ganske hyggelige deler av det som var nå på slutten, selvfølgelig. Det skjer jo også noe positivt, da. Så det er ikke alt er ikke bare sånn. For min del så har jeg vokst opp i en fjord når jeg begynte å fiske sjøørret, eller ivrig sjøørretfisker. På 80-tallet så fikk jeg 30-40 torsk per ørret. Det var helt standard. Mye småtorsk, men 30-40 torsk per sjøørret. I dag så, i de samme områdene som jeg fisker, så får du knapt torsk. En og annen får du selvfølgelig, men det er sjøørreten som er i flertall. Og det er jo en snodig situasjon i en fjord. Sånn skal det ikke være. Så når det gjelder torsken, så har i hvert fall den vært i en fryktelig trist utvikling, og derfor så har vi, når det kom forslag om å frede torsken i de områdene som nå er fredet, så heier vi på det. Vi hadde noen kommentarer selvfølgelig til hvordan den skulle se på det øvrige fisket i fjorden og så videre. Men det har vi heiet på. For vi er også for, hva du kalte for, Big Mama Syndrome. Vi sier BOFFFFs. BOFFs, Big Old Fat Fertile Female Fish. Det er det vi ønsker i alle mulige tenkelige former. Og vi som sportsfiskere er veldig vant med reguleringer av fiske i ulike varianter, særlig i ferskvann. Ikke så mye sjøen, for der har det stort sett vært tut og kjør rett fram i de fleste områder langs kysten. Men vi er veldig vant til både fredninger, vi er vant til minstemål, maksmål har kommet mer og mer etter hvert, fangstvinduer. Det finnes mange måter å regulere fiske på utover å bare frede. Så får vi se hva som kommer med årene, men enn så lenge så har vi en fredning av torsken, og vi har fredning også av andre fiskearter i deler av året, vinterhalvåret. Så som en del av oppfølging av det, da, når det her forbudet kom og ble innført 15. juni vel i 2019, så ønsket vi å informere godt. For det er jo mange brukere i fjorden, ikke bare ivrig sportsfiske, men veldig mange som bare har makrellhekla hengende etter båten også, som ikke er noen sånn dedikerte fiskere, men de fisker. De er mange av en fjord som det her, som har så enormt mange brukere av forskjellige slag. Så vi ønsket mer informasjon, og ønsket også å bidra til det. Det koster jo selvfølgelig litt, men det som har vært så langt er vel en app som Fiskeridirektoratet har. Den fungerer vel så som så. Også er det litt informasjon på noen hjemmesider til Fiskeridirektoratet. Det er jo ikke en, et annet dialekt, så ikke en kjeft som får om seg selvfølgelig. Men det er vanskelig å få ut den informasjonen på en god nok måte å oppleve. Vi mener at her må det gjøres mer. I hvert fall hvis påstanden er at det blir fortsatt fisket for mye torsk, eller torsk i det hele tatt. Og det skal det selvfølgelig ikke fiskes. Det er forbudt å fiske torsk, og den du får, den skal du sette tilbake. Det er et utkastpåbud på den i praksis. Så, og da skjedde dette, som ikke aner hvordan man skal endre. Der kom den tilbake, ja. For vår del, så nå tror jeg det blir en feil rekkefølge her. Det var oppsynet, det går til den første. Vi ønsker jo at det kommuniseres tydelig til de gruppene som er relevante. Og da holder ikke med en artikkel på hjemmesiden, ikke vår heller. Det er mange hundre tusen som leser våre hjemmesider, men ikke nødvendigvis de som fisker i fjorden her. I denne fjorden så finnes det kanskje, Trond og hans medsammensvorne har jo sett noe sånn som 50-55 ulike nasjonaliteter som fisker i fjorden her. Du må nå mange som ikke nødvendigvis prater det språket vi prater her i dag.
Det kan være en ganske stor utfordring. Og de er ivrige fiskere, og dyktige fiskere mange av dem. Det ikke sikkert de har fått med seg engang at det torskfiskeforbud. Så det å ha god informasjon til mottakerne, det er veldig viktig. Og så må de oppleve at den som avsender er, skal vi si, at de har en tillit til den avsenderen. Det kan være litt ulikt fra bruker til bruker, tenker jeg. Så vi må ha en brei informasjonskampanje ut til alle. Og så må vi selvfølgelig motivere mottakeren, altså forklare hvorfor. Hvorfor og hvordan, på en god måte. Hvorfor skal vi ikke fiske torsk? Det er ikke alle som skjønner det. Det er jo, og hvorfor skal vi ikke fiske det hele tatt om vinteren i de deler av fjorden? Det er jo masse fisk der, sier de. Selv om baseline har endret seg litt over tid, så er det fortsatt mye hyggelig sportsfiske og fritidsfiske i fjorden. Og så kreves det ressurser, og da har Sondre, som var her nettopp, han har jo fått noen penger til å lage sånne ting som skal henges opp rundt om langs fjorden. Her er det tekst på ukrainsk, det er på, jeg vet ikke hva som er under her, som ikke har kommet med, sikkert litauisk eller noe sånt, norsk og engelsk. Flere skal kunne lese den, og den skal tas og slås opp der hvor folk ferdes. Et minutt igjen, ja. Jeg har fått beskjed om at jeg har 10 minutter ekstra, skjønner jeg. Men det skal altså slippe. Men altså, det her koster et par hundre tusen kroner å få hengt opp noe sånt. Vi trenger selvfølgelig mye mer enn det for å få nådd ut av alle, for vi trenger mer enn plakater. Det må informeres godt. Vi har ikke noe fasit på hvordan det skal gjøres, men vi setter oss gjerne ned med de som har de midlene, og finner ut av det. Og da må staten på banen, det må en koordinering til av informasjon, og det må en koordinering til av de som skal etterse at det her forbudet eller de her restriksjonene eksisterer. Noen må følge det opp. Oppsynet i fjorden er ingenting sammenlignet med det var på 80-tallet. Det finnes nesten ikke oppsyn i den fjorden her. Det er synd og skam. Tidligere så kjørte sånn som Morten Merkestad rundt og sjekket folk. I stor grad knyttet til anadrom laksfisk, men du fikk gjort mye annet. Det er mer eller mindre borte. Her må det mer ressurser på plass, og vi må få på plass en bedre, rett og slett, oppsynsvirksomhet med god informasjon til brukerne der ute. Takk.